Aldri en torsdag uten Glimt fra innsiden, og aldri en torsdag uten Bent Inge Jonsen. Velkommen til Glimt. Takk, takk. Nå møter vi en periode med fem kamper på 14 dager, den første nå mot Strømmen. Er Glimt klart til kamp? Vi er veldig klart til kamp, og vi gleder oss. Etter at kampen mot Nybergsund ble utsatt, så har det jo blitt en ufrivillig lang pause siden sist gang. Hva har det å si? Nei, det har vi først og fremst si at vi har fått en veldig god treningsuke, og god tid å forberede oss inn mot ny kamp, men vi vil jo gjerne spille den noen skuespilles, på grunn av at vi vil gjerne bli kvitt en dårlig prestasjon mot Mjøndalen, så fort som mulig. Men da må vi gjøre noe i stedet. Men kan det også tenkes at ved å få en kamp på onsdag igjen, så får man sjansen til å få to gode prestasjoner og bygge videre på det? Ja, alle trenere og spillere gleder seg til å spille mange kamper tett, så det er en positiv ting. Hvordan er skadesituasjonen i Glimt foran kampen? Vi har et par stykker som har litt sånn små ting de sliper, men vi regner med at alle er spilleklart til søndag. Stefan Johansen har vært i Tyrkia med landslaget. Vil han ha busstur i beina? Han har jo kjørt buss på grunn av askeproblematikk. Ja, så vidt jeg skjønner, så han vil ta et fly nå til Moskva og skal ta fly videre til Oslo og til Bodø nå etter hvert, så vi regner med at han er klar. Strømmen er jo for mange et ukjent lag. Det er lenge siden de var oppe i divisjonene sist. Hva forventer du av den kampen? Vi forventer oss et lag som kommer hit for å gjøre det vanskelig for oss. De kommer nok til å ligge litt lavt, og så må vi være tålmodige og ha fart på kula når vi angriper oss. Men så skal vi også være obs på at de er et spillende lag, så de kommer nok til å prøve seg når de har sjansen. Vi ligger jo, Bodø/Glimt ligger jo nå litt nedover på tabellen, veldig mye grunnet den kampen vi ikke har spilt. Men med seier først nå mot Strømmen og så mot Nybergsund, så har vi muligheten til å bygge seg helt opp i teten. Er det noe man tenker på? Nei, vi ser ikke noe på tabell. Hvis vi tenker neste kamp og en god prestasjon i den kampen, så tar vi sånne ting etter hvert. Det at Fredrikstad har hatt en relativt dårlig sesongstart, er det noe som fungerer som en ekstra motivasjon i forhold til kamp? Ikke som ekstra motivasjon, men vi ser jo at hvis man ikke er skjerpet 100%, så kan man gå på en smell i ny og ned. Så det gjelder å være skjerpet og ta ting alvorlig. Hvem tror du er de heteste kandidatene for opprykk etter de innledende rundene? Nei, jeg tror nok fremdeles at Sogndal, Fredrikstad, Bodø, Glimt, Sarpsborg er de sterkeste lagene. Det er jo ikke lenge til vi møter Fredrikstad. Kan det bli en nøkkelkamp i forhold til kampen om opprykk? Det er for tidlig å si at det er nøkkelkamp. Det blir en av mange kamper, så vi skal dit og spille en vanlig kamp. Men først av alt er det altså Strømmen som gjelder på søndag klokka 18. Vil du tippe noe resultat? Jeg vil ikke tippe resultat, men jeg kan love at vi er godt forberedt, og vi skal ut dit og prestere en god kamp, og vi skal vinne. Og hvis du vil se Glimt vinne mot Strømmen, så kjøper du billetter på glimt.no.